Senterpartiet-landsmøte. Senterkvinnene er svært glade for at skolemat seiler opp som en viktig sak på Senterpartiets landsmøte. Det må være alle barns grunnleggende rettighet å få spise sunn og god mat på skolen. Det er et tiltak som jevner ut forskjellene og gir alle like muligheter til å være mette, få energi og bedre konsentrasjon. Vi har nok av forskning og undersøkelser som understøtter dette. Blant annet rapporten Sunnere matomgivelser fra høsten 2020 som ser på myndighetenes rolle og forpliktelser. Ekspertpanelet har prioritert flere viktige politikkområder, og et enkelt skolemåltid er et av de tre viktigste satsingsområdene for Norge. Denne forskningen må vi som et ansvarlig parti ta på alvor. I dag er det mange unger som ikke får spist i løpet av en hel skoledag. Noen har ikke med mat, andre er flaue over maten de har med, og andre har igjen altfor dårlig tid friminuttet til å sette seg rolig og spise, om så det er matbokser med mange rom til sunn mat. Skolemåltid er rett og slett et knallgodt argument for å øke prestasjon og læringsforutsetninger, samt et viktig verktøy for å redusere utenforskap. Ved å redusere ulikheter tar vi vare på enkeltelever. Skolemat er rett og slett mer enn mette mager. Dette er forebyggende folkehelsearbeid på høyt nivå. En elev fortalte meg, man mobber ikke den man spiser sammen med. Det sier litt om hva et felles måltid gjør med stemningen i klassen. Det er på tide at Norge følger etter andre land i verden som serverer barn og unge et sunt og godt måltid i løpet av skoledagen. Vi kan løfte frem matlandet Norge og lære nye generasjoner om matkultur, kortreist mat og tradisjoner, helt i Senterpartiets ånd. La de lokale ordningene blomstre. Et skolemåltid er ikke hjelp til foreldre som ikke gidder, det er hjelp til barn som ikke får det.